Velkommen tilbake til da tredje og siste del av seminaret. Og jeg må si det gjør inntrykk å høre fra våre kollegaer og naboer i Europa. Og det sier jo også noe om det som var tema i første del av seminaret, at ytringsfriheten står sterkt i Norge i dag. Men som ble sagt da, vi har også utfordringer. Ingen samfunn er perfekt, og noe som kan både utvide og begrense ytringsfriheten er teknologiens påvirkning. Og det det som da tema for den tredje og siste delen. Vi skal også nå ha to innlegg fra fagpersoner og så en samtale med folkevalgte etterpå. Og de to som skal innlede Kjersti Torbjørnsrud, som forsker ved Institutt for samfunnsforskning, og Tore Tennø, hør i Teknologirådet. Og Kjersti, du skal få ordet først. Velkommen opp. Tusen takk, og takk for invitasjonen til å innlede om kommunikasjonsteknologiens betydning for en åpen og opplyst offentlig samtale med fokus på politisk debatt og partipolitiske budskap til velgerne. Politikken har alltid levd i symbiose med kommunikasjonsteknologien og mediene. Enten det gjelder den flammende talen på et torg på begynnelsen av 1900-tallet, til radioens med lavmælte hilsener fra en statsleder til publikum, og over til fjernsynets nærbilder av mer eller mindre utstudert mimikk- og kroppsspråk. De ulike teknologiene har i seg selv lagt ulike premisser for ytringsfriheten og informasjonsfriheten. Samtidig, og det hovedfokus her, den praksisen som utvikles, de førende normene og den til enhver tids gjeldende regulering, ikke minst avgjørende for hvordan idealet om en åpen, opplyst samtale realiseres i praksis. Og de siste 20-30 årene så har på mange måter kommunikasjonsteknologien løpt foran de prinsipielle samtalene om hvordan man skal skape grunnlag for en åpen og opplyst offentlig samtale. Og jeg skal kaste noen tilbakeblikk for å illustrere dette poenget. For 20 år siden så skrev jeg doktorgraden min om forholdet mellom valg, politikk og medier. Avhandlingen het illustrerende nok journalistenes valg. Den gangen så var det internettets barndom, og sosiale medier var litt sånn babyer. Men det var massemediene som var det helt store, og ikke minst så var det fjernsynet som spilte hovedrollen. Og det var allerede på den tiden lenge siden NRK hadde fulgt en stoppeklokkelogikk, der man hadde avtalt taletid til de ulike partiene. Nå la de opp debattene sine med stor profesjonell selvtillit og pondus, men også da med et uttalt mål om å vinne konkurransen om seerne, som like gjerne kunne følge en reality-serie. Men de lyktes i stor grad, og seertallene, oppslutningen om TV-debattene, var stor. Og fulgte man dem, så visste man hvordan valgkampen gikk, hva som var de store sakene, og hvilke partiledere som var i vinden. Bør vi lengte tilbake? Det ikke så godt å si. Det jeg så den gangen var en valgkamp der politikerne i stor grad sto på pinne for TV-redaksjoner, som skiftet opplegg i siste sekund. Vi la høy temperatur, gjerne krangling, og slett ikke tørre fagpolitikere i studio. En Siv Jensen, eller en herværende Carl I. Hagen, kunne fløyes inn i helikopter på kort varsel, mens en annen partileder, som ble betraktet som kjedelig, kunne avbestilles på like kort tid. Dette var på mange måter den politiske journalistikkens glansdager. De hadde monopol på attraktiv spalteplass og unike sendeflater. Det var også på mange måter en uskyldens tid. Det var før demokratiske jordskjelv, før Trump-seire og uro rundt demokratiets framtid. Og jeg var jo kritisk til det jeg så da, som den problemorienterte forskeren jeg var. Jeg spurte meg,
Hvor var det blitt? Hvor det blitt av de åpne, klare og rettferdige prinsippene som skulle sørge for at alle partiene fikk komme fram med sine perspektiver? Og det overrasket meg da jeg fant ut at mange andre land stadig hadde formelle regler for hvordan valgdebattene skulle foregå. Og at kranglingen om mikrofonen, som så typisk for mange politiske norske debatter, hadde mer med hvordan debattene ble lagt opp på enn norske politikeres iboende, dårlig utviklede høflighet og debattskikk. Så, da min avhandling var vel levert, så skjedde det plutselig veldig mye, veldig fort. Facebook kom i 2004, YouTube i 2005, og så i 2007 kom smarttelefonen. Da ble ikke verden lenger den samme. Og i påfølgende år kom Twitter i 2008, Instagram i 2010, Snapchat i 2011, og denne rare lekegrinda TikTok i 2016, der vi lot barna våre få lov å leke i påvente at de skulle bli store nok til å få lov å komme på Facebook. Nå fikk politikerne en direkte kanal ut til publikum, og publikum fikk en kanal direkte til de folkevalgte. Vanlige borgere fikk en stemme ut i offentligheten, og all verdens informasjon var et klikk unna. Partier og politikere kunne utforme budskapet slik de ønsket. De kunne finne sin stil, by på seg selv, være personlige, uten at en journalist eller redaktør var portåpner eller dramaturg. Dette var teknologioptimismens tid. Internett og sosiale medier var på mange måter ensbetydende med alt som var bra. Det var nye fellesskap, en vibrerende offentlighet, grasrotinitiativer og nye muligheter for blomstrende nedenfra og opp demokrati. Jeg har blitt minnet av Kjersti Løken Stavrum at det viktig å ikke glemme alle disse fantastiske revolusjonerende sidene ved nye sosiale medier. Og ikke alltid bare se på det halvtomme glasset, for ikke å si det bunnskrapte glasset. Debatten her i dag har jo også minnet om hvor heldige vi i Norge. Samtidig, i et ytrings- og informasjonsfrihetsperspektiv, det også nødvendig å se på de mer foruroligende sidene ved det nye sosiale medielandskapet og hvor måten internett fungerer på. Og i ettertid det jo ganske slående hvordan dette var plattformer man kastet seg ut i. Alt fra offentlige etater, PST var den første sikkerhetstjenesten i verden på Facebook, politiet gikk raskt ut på Twitter, og alt fra skoler til statsråder og departementer skulle være der. Uten å tenke mye på vilkårene, på personvern, på premisser for spredning, og for hvordan disse plattformene faktisk var bygget opp og kontrollert. Og da det på tide å minne om grunnpremissene, grunnprinsippene for ytringsfrihet og informasjonsfrihet. Og det handler jo om at alle skal kunne ytre seg åpent, lytte til argumenter som ytres i en offentlighet, og kritisk vurdere dem. Ytringsfrihetens tvilling, informasjonsfriheten, skal sikre at borgerne har tilgang på de ulike perspektivene, fortolkningene og posisjonene som finnes. I dag virkemåte og prinsipper for viktige deler av den offentlige informasjonsinfrastrukturen unntatt åpenhet og demokratisk kontroll. Som kjent de store sosiale medieplattformene globale private selskaper som søker mest mulig avkastning, og de har ikke et ideelt samfunnsmandat. Og de litt uklare størrelser. De utgjør en ny informasjonsinfrastruktur som vi alle avhengige av. De tilbyr fora som en blanding av privat og offentlig. Og eierne deres vil jo i utgangspunktet ikke være ansvarlige redaktører. Samtidig har de i økende grad, også etter mye påtrykk utenfra, begynt å moderere innhold aktivt. Dette forståelig og på mange måter nødvendig. Man har måttet gjøre noe med ytringer som kommer i form av hat, trusler og voldelig innhold. Men, som det ble påpekt i debatten tidligere i dag, det innebærer også at ytringer blir fjernet, merket som tvilsomt, og at avsenderen stenges ute for kortere eller lengre tidsrom.
Og det virkelig problematiske med det jo at det skjer uten klare eksplisitte begrunnelser, og at den som stenges ute blir sittende igjen med et stort spørsmål, uten å kunne kontakte noe som ligner på en ansvarlig redaktør. Og utfordringen uansett, enten man ser på utfordringen med spredningen av radikale, polariserende og emosjonelle budskap, eller til sensur uten begrunnelse, at denne informasjonsinfrastrukturen som danner grunnlaget for dagens offentlighet ugjennomsiktig. Og dermed kan man også si at prinsippene for en åpen og offentlig samtale i spill. Og det ikke naturgitt at det slik. Man kunne tenke seg at den nye infrastrukturen ble sett på som et offentlig fellesgode fra start. Til andre tider har man på godt og vis og vondt hatt en helt annen vilje og evne til regulering av ny kommunikasjonsteknologi. Tenk bare på innføringen av fjernsynsteknologien og opprettelsen av public service broadcastere, kringkastere, etter 2. verdenskrig. Tenk også på hvordan man etter den skjellsettende opplevelsen om hva som kunne skje med folkemord, fant at det var nødvendig å opprette lover om hatytringer. Det skjedde via lov, og ikke via uklar moderering. Da vi fikk de masseproduserte avisene, som ble mulig på grunn av ny presseteknologi på slutten av 1800-tallet, leverte de gjerne informasjon preget av sladder og rykter og sensasjon. Det tok lang tid før pressen utviklet profesjonsnormer som ga innholdet en sannhetsforpliktelse grunnlagt på en demokratisk samfunnsoppdrag. Og det har alltid vært slik at teknologien har måttet formes og institusjonaliseres, enten det skjer via profesjonalisering eller ulike former for demokratisk offentlig kontroll. Ikke over innholdet, men slik grunnloven uttrykker det, for å bygge den infrastrukturen som legger til rette for en åpen offentlig samtale. Men som nevnt, den digitale teknologien har på mange vis løpt foran. Vi har satt i gang å ytre oss og snakke, uten at vi nødvendigvis har rukket å diskutere de prinsipielle sidene. Det gjelder ikke minst innenfor politisk kommunikasjon. Vi har et forbud mot politisk TV-reklame, for eksempel, mens den persontilpassede reklamen på sosiale medier i fri flyt, det jeg ikke vet hvilke argumenter min datter eller min nabo får for å stemme på et gitt parti. I et ytrings- og informasjonsperspektiv skal ikke bare avsenderen av et budskap være klar. Budskapet skal kunne begrunnes via referanser og kildekritikk, og også adressaten for budskapet bør være kjent. Som velger vil jeg gjerne vite hvorfor et parti mener at ulike grupper skal stemme på dem, rett og slett. Og det jo det en åpen offentlig samtale handler om. Ikke om informasjonssiloer der ulike grupper høler helt forskjellige ting. Med KI og de store språkmodellene har det skjedd en radikal omdreining. Vi får en teknologi som har et enormt potensial, men som forsterker nettopp utfordringene rundt gjennomsiktighet, knyttet til hvem som avsender, hvordan informasjonen begrunnet, og i hvilken grad den åpner for kildekritikk. Dermed blir også velgernes tillit utfordret. For hvem og hva det som ansvarlig for budskapet, og man dermed skal ta sjansen på å ha tillit til? Det vanskelig å få tankremmen tilbake på tuben, og veien fram til digitale medieplattformer som først og fremst bygget på åpenhet om sin virkemåte, og som har et demokratisk fremfor et rent kommersielt mandat, nok lang. Men vi kan likevel jobbe for at det mest mulig åpenhet og felles retningslinjer for hvordan de politiske budskapene utformes og formidles i Norge. Og derfor så gleder jeg meg til å høre debatten mellom politikere i dag, og jeg sitter frem til å høre mer om hvordan KI kan reguleres og benyttes til demokratiets beste. Takk. Årets person, det du. Ja, du.
Du kontrollerer informasjonsalderen. Velkommen til din verden. Det skrev Time Magazine på forsida I desember 2006. Så jeg synes du husker at det var en bilde av en PC med et speil. Med podcaster, blogger og YouTube kunne vi alle både være journalister og våre egne redaktører. Wikipedia, Amazon, Reviews tilbød sannhet på dugnad. Og verktøy som MySpace, som den som husker det, og etter hvert Facebook, ga mulighet for nye fellesskap, der tidligere isolerte stemmer kunne høre hverandre. Tenk på den arabiske våren, tenk på Tahrirplassen. Som redaksjon I Time Magazine skrev, det handler om at de mange tar makten fra de få, og hjelper hverandre uten å forvente noe tilbake. Og hvordan dette ikke bare vil forandre verden, men også måten verden forandrer seg på. Det var optimismen som Kjersti snakket om. De gamle portvaktene hadde mistet monopolet. Men portvaktene forsvant ikke. De fikk en ny form. For det første så sosiale medier rigget på klikk, likes, engasjement, ikke saklig informasjon. 70% av YouTube-bruk for eksempel anbefalt av plattformens egne algoritmer. Og plattformer som Facebook kom dessuten med avanserte verktøy for å teste, måle og fremme budskap til akkurat de brukerne som kan påvirkes. Og gjennombruddet for en valgkampanje som virkelig brukte det her stort, I stor stil, det kom I 2016. Trump-kampanjen hadde stor suksess med det, gikk all in på Facebook. Og Vote Leave også. Det persontilpasset på masse nivå. Og det gikk jo bra. Forretningsmodell for sosiale medier, den belønner irritasjon, kanskje konspirasjon og polarisering. Og forskning viser at løgner spres raskere enn sannhet på sosiale medier. Sannhet kan være litt kjedelig, rett og slett. I 2020 så ble faktisk 2 av 3 medlemmer I ekstreme grupper som QAnon, det ble medlemmer på forslag fra Facebooks egne algoritmer. For det ene. For det andre så det skjedd nå med muligheten til å spre og trolle desinformasjon. Det billig, det skalerbart. Det gratis å opprette konto, og det kan automatiseres. Det vi kaller bots. Og det publiserer, det liker, det kommenterer I et bankende kjør. Og plukkes opp av menneskelige influensere. Nye analyser viser at bots står for omtrent hvert fjerde innlegg på plattformen som X. Og det kan også være fremmede makter, som for eksempel, ja, la oss bare si det, Russland, for eksempel, eller Kina, som står bak. Uten at det lett å avsløre. Den som vil forstyrre valgkampen har slik sett fått mange fordeler av internett, men liten risiko for å bli tatt. Angrep på demokratiet har blitt lettere enn forsvar. Men det har kommet svar. EU-kommisjonen har for eksempel presset de store plattformene til mer åpenhet om politisk reklam på nett, skjerpet regler for hvem som kan annonsere, og nedstengning av millioner av falske kontoer. Det virkelig millioner. Med Digital Services Act så må Meta, Google, X og TikTok være åpne om moderering. Hva gjør det egentlig? Om hvilke algoritmene utformet, og vurdere risiko for desinformasjon, valg og rettigheter. Men I USA situasjonen annen. I tida etter stormingen av kongressen, 6. januar 2021, da slo Meta, Twitter og andre først hardt ned på ekstreme grupper. De slo også hardt ned på Stop the Steal-grupper. Og de frøs Trumps egne konto.
Men deretter, de siste årene, så det for eksempel Facebook nedprioritert politisk innhold I algoritmene. Det fremmes ikke. Og det har oppløst egne team for valgintegritet og valgårdordning. Mens det republikanske miljøer, spesielt MAGA-miljøer, har respondert. Det har rustet opp egne sosiale medier som Truth Social, Gab og Parler. Med henvisning til ytringsfrihet så har det forsterket politisk agitering og, vil mange si, desinformasjon. Ikke minst har Elon Musks oppkjøp av Twitter, nå X, ført til kraftig reduksjon I moderering og aktiv forsterkning av Trump-vennlig innhold. Etter at Musk erklært sin støtte til Trump 13. juli, så økte hans gjennomsnittlig retweet med 238%. Tilfeldig? Neppe. Det har vært knyttet spesielt stor spenning til bruken av generativ kunstig intelligens I supervalgåret 2024, da halve verdens befolkning går til valg. Har gått til valg, må vi vel kunne si noe. Kunstig intelligens har gjort det billigere og enklere å skape eller manipulere digitalt medieinnhold, som både bilder, film, tekst, lydklipp avstemmer. Kvaliteten kan være veldig god, og forskning viser at stadig flere ikke klarer å slå forskjell på hva som falskt og ekte. Nettet. Det som ser realistisk ut, det trenger ikke lenger å være identisk. Den sammenhengen brutt. Så la oss gi noen eksempler fra årets valg. I august så hevde Donald Trump at Harris-kampanjen hadde brukt kunstig intelligens for å blåse opp antall tilhengere på bilder fra et valgarrangement I en hangar utenfor Detroit. She AI'd it and showed a massive crowd of so-called followers but they didn't exist. Anklagene ble raskt tilbakevist av pressebilder og uavhengige faktasjekkere. Men bare en uke senere så brukte Trump selv KI-genererte bilder for å gi inntrykk av at superstjerna Taylor Swift og hennes fanskare støtte opp om hans kandidatur. Så dette viser på sett og vis potensielle sprengkrafter til kunstig intelligens for politikk. Den som ønsker å villede offentligheten kan både så tvil om hva som virkelig, det kalles gjerne løgnerens fordel, liar's dividend, og konstruere en alternativ sannhet. Vi har også sett andre eksempler på at KI-generert propaganda, parodi og politisk satire går viralt på sosiale medier. Fra videoer som parodierer og kloner stemmen til nevnte Kamala Harris, til den indonesiske diktatoren som ble vekket opp fra det døde for å drive valgkamp. Dansk Folkepartis ganske realistiske deepfake-video av statsminister Mette Fredriksen, som vil avskape både jul og påske som helligdager dager, og heller innføre Eid al-Fitr, har skapt debatt om hva egentlig legitim politisk satire I vårt naboland. Greit. For å sammenfatte, den foreløpige konklusjonen fra forskere som følger supervalgåret, så det slik. Generativ kunstig intelligens har ikke vært utslagsgivende I valget som har blitt gjennomført. Spesielt I Europa, Taiwan og India det lite belegg for det. Men villedende KI-generert innhold påvirker det amerikanske valget ved å forsterke desinformasjon og temperaturen I politiske debatter, enten I alt fabrikert støtte fra kjendiser eller falske påstander mot for eksempel immigranter. I sterkt polariserte amerikanske samfunnet så forsterker det her I hovedsak velgernes ideologiske ståsted. Men det early days, det bare 2 år siden ChatGPT, verktøykassa for modellering, blir kraftigere på månedlig basis. Så da skal jeg bare nevne anbefalingene som jeg vil gi til panelet, som kom I vår rapport, teknologiens rapport om generativ kunstig intelligens I Norge, rett før sommeren. For det første, fastsett regler for merking av KI-generert innhold. For det andre, det til partiet lag spilleregler for generativ kunstig intelligens I valgkamp. For det tredje, oppskaler innsatsen for faktasjekking. Og for det fjerde, opprett et psykologisk forsvar. Generativ kunstig intelligens kan turbolade spredning av desinformasjon utenfor. Derfor bør det etableres en nasjonal funksjon for å identifisere og gi råd om desinformasjonskampanjer og informasjonspåvirkning fra utenlandske aktører. Og til slutt kan bekrefte at det blir fri I jula I år også. Med det vil jeg takke for meg.
takk til Torbjørn Sjø og Tenne for å spenne opp et lærret for oss her, som vi skal nå prøve å fargelegge. Velkommen opp, stortingsrepresentant Marit Knutsdatter Strand fra Senterpartiet, stortingsrepresentant Grunde Almeland fra Venstre, og første vicepresident Svein Harberg fra Høyre. Velkommen til dere. Du kan gå bak, Sonja. Og jeg starter med deg, Knutsdatter Strand. Du sitter jo i Stortingets teknogruppe, som ikke da musikkstilen tekno, som var det jeg trodde først, men som en teknologigruppe. Og den ble jo da opprettet fordi at ny teknologi ofte preger politikken på Stortinget, men at diskusjonen kommer for sent. Og det var jo Torbjørn Sjø inne på også, det her med at utviklingen skjer så fort at man ikke har rukket og tenkt gjennom prinsippene før man tar den i bruk. Kjenner du deg igjen i den problembeskrivelsen om hvordan dere jobber på Stortinget? Jeg tror jeg vil si jeg kjenner meg igjen i det på tvers av land og verdensdeler, at her det teknologien og teknologiselskapene som på mange måter drar i oss og raskest ute med nyvinninger og ideer som vi ikke nødvendigvis har tenkt på en gang politisk. Men jeg oppfatter jo også at det politiske landskapet jobber jo beinhardt med å henge med og sette ned arbeidere og kommisjoner som skal ha et overblikk og gi det lange perspektivet for å nettopp ha reguleringer og virkemidler som ivaretar for eksempel ytringsfrihet, som en grunnlovsfestet ansvar. Så vi har jo noen nivåer og hierarkier, så vi jobber i hvert fall iherdig, og så jeg veldig glad for å ha en arena som teknogruppa for å kunne diskutere på tvers av partier og på tvers av regjeringskonstellasjoner. Så i forrige periode hadde jeg gledet av å være utomodig opposisjonspolitiker, og nå har jeg gledet av å være posisjonspolitiker som kan fortelle om mye av det bra arbeid som regjeringen gjør. Vi skal komme litt tilbake til det, men det ble snakket om både bruken av sosiale medier, men også om generativ kunstig intelligens i innledningene her. Hvis vi tar sosiale medier først, Svein Harberg, du var jo veldig tidlig ute på Facebook som ordfører i 2003, men nå du mindre og mindre der. Hvorfor det? Jo, det den åpenbare årsaken er at det tar så vanvittig mye tid hvis du skal følge med på det. Og det gjorde ikke så mye i starten. Og min hverdag sånn at jeg føler at jeg ikke har tid nok til å følge det opp. Svare ut det som eventuelt kommer der, for der kommer det mye rart ofte. Og det må jo følges opp. Det andre er jo at jeg blir mer og mer glad i å snakke med mennesker direkte. Ja, så litt egentlig en parallell til det som var i den første delen i dag, at menneskemøter rett og slett er alfa og omega for politikere, og kanskje må gjøres mer av. Ja, så det nok litt kombinasjon av disse tingene som gjør... Men det ikke sånn at du har sluttet å høre på folk, at du ikke vil bruke tid på det fordi du ikke vil høre på velgere? Nei, definitivt ikke, men jeg vil ha dialog med dem. Og det hadde jeg nok bedre tid til før enn jeg har i dag. Og så brukte jeg... Ja, jeg brukte det aktivt i 2003 når jeg ble ordfører. Den gangen sjokkerte jeg jo Grimstad Rådhus med å forlange papirfritt ordførerkontor. Det var jo alt for tidlig selvfølgelig, men det var jo liksom for å markere at vi måtte gjøre ting på en ny måte. Og da var det en informasjonskanal som var helt unik for meg, og som mange likte og satte pris på. Og du er jo ikke alene om å kanskje bruke mindre tid på Facebook. Det var også et tema i første sesjonen i dag. Og det er jo New Kid in Town, generativ kunstig intelligens. Jeg er også veldig nysgjerrig på hvorvidt dere bruker det, og hvordan, Grunde Almeland, bruker du det i ditt virke som politiker og på Stortinget? Altså, litt, men ikke så veldig mye. Men vi prøver jo, i Venstre så har vi liksom prøvd ut det til å finne ut hvilke måter er det egentlig det kan ha nytte for arbeidet vårt. Egentlig mest for å bli kjent med teknologien og de ulike ja, tilbyderne av teknologien. Og det tror jeg er litt på den samme måte som veldig mange har gjort, sånn, prøver ut, tester hvilke funksjoner er faktisk oppriktig nyttig. Men jeg sliter fortsatt litt med å føler at det revolusjonerer hverdagen min. For veldig mye av det arbeidet som gjøres på Stortinget gjøres ikke nødvendigvis gjennom å skrive veldig mye tekst. Det gjøres gjennom å komme fram til enigheter. Og da sitter du gjerne i et rom og prøver å egentlig smi på den teksten. Og det er derfor ofte teksten ser veldig rar ut i innstillinger. Fordi de er faktisk et svar
og et resultat av et kompromiss, sant, som man har satt inn I et rom og forhandlet. Så det, der ikke, har ikke KI så stor rolle. Men jeg bruker det til noen ting, sant, som å for eksempel lese inn det ulike ting jeg sier I stedet for å skrive det ned, og så etterpå få kunstig intelligens til å renskrive det og gjøre det litt smartere. Sant? Det en måte å prøve å bearbeide mine liksom, egne ideer og sånt til ting. Så at det noen sånne ting jeg prøvde litt ut på, men det kommer jo mer og mer og blir mer og mer integrert I en del av de også etter hvert garantert programmene vi bruker på Stortinget. Og jeg tipper ganske mye uten at vi merker det så veldig mye eller tenker over at, oi, her det KI som gjør dette. Men du har ikke brukt det til å lage falske videoer om dine politiske motstandere? Nei, på ingen måte. Og der har vi jo nettopp tatt initiativ fra Venstre sin del på å prøve å lage felles spilleregler på tvers av alle de politiske partiene nettopp for å ha det vi egentlig pleier å ha en sånn tradisjon for I Norge, noen felles regler, gentleman's agreement som det heter, om hvordan håndterer man disse tingene. Og det egentlig basert på at politiske partier, vi I Venstre I hvert fall mener det, at politiske partier ikke bør lage den type deepfakes, som man har sett masse eksempler på, at man ikke skal produsere agenerert desinformasjon og bidra til det, og at heller ingen av disse tingene skal gjøres fra politiske partier I type satire eller humorsammenheng, som Mette Fredriksen eksempelet som Tore pekte på et ja, godt, eller alt dette som dårlig eksempel på. Sånn at det initiativet har vi tatt. Vi har fått veldig positiv respons fra alle de ulike partiene, så jeg vet det sitter så forhandlet som en form for avtale om det nå. Og det var jo faktisk en ting som ble etterlyst fra Tore Tennø her. Men bortsett fra de her spillereglene da, det jo valgkamp, valg neste år. Hvordan forbereder dere på å for å ikke bli offer da, for desinformasjon eller valgkamppåvirkning I den valgkampen? Men jeg har lyst til å si at det jo ikke noe nytt. Nei, det sant. Og så det blir vi hele tiden det. Så det bare kommer I en annen form. Men det vel den nye formen litt, når man må snakke om det da? Jo, men det litt viktig også. Liksom, nå fake news kommet. Nei, det har vært der hele tiden. Sant? Det et godt gammelt uttrykk som heter du snakker mot bedre vitende. Ja, hva det folk dreier med da? Jo, de dreier med fake news. Mm. Sant? Så det viktig å ha I bakhodet. Og det har jeg lært meg å leve med opp gjennom livet. Og på samme måte så må jeg lære meg å leve med det I det som kommer inn på skjermen min eller telefonen min. Eller. Så jeg tror at det viktigste å ruste oss, som Tore sa. Sant? Altså vi må ha et forsvar som gjør at vi skjønner nå, ups, dette var for godt til å være sant, eller dette høres utrolig ut. Ja, da sjekker vi det ut. For det har vi drevet med I lang tid, og så må vi bare videreutvikle det til også å gjelde på disse områdene. Vi kan snakke litt mer om hvordan vi gjør det konkret, men Knut Sæterstrand. Ja, for min bekymring ikke nødvendigvis oss politikere. Vi blir stort sett tatt ganske godt vare på og har apparater rundt oss. Men jeg tenker mer og mer på den oppvoksende generasjonen I dag, som I utgangspunktet ikke har opplevd et alternativ. Og selv kan jo jeg huske Facebooks inntreden. Men jeg var jo ganske tidlig med å komme inn I den plattformen at det ble en integrert del av livet mitt, hvis man skal kalle det. Så det noe med at de som går I skole I dag, de som førstegangsvelgere, de som kommer inn I dette mediebildet, veldig få av de har abonnement på redaktørstyrte medium, de har sosiale medier som hovedarena for informasjonsinnhenting, og de har ikke nødvendigvis det samme verktøysettet eller historikken på å vite om den tiden, hvor det bare var redaktørstyrte medier som styrte. Så den delen av landskapet jeg mer og mer bekymret for, og det som også nytt nå selvsagt omfanget og hvor tilgjengelig vi alle og hvor integrert offentlige tjenestenettverket blir på digitale arenaer, ikke sant? Nå har vi digitaliseringsministeren lansert en strategi for at 80% av offentlig virksomhet skal bruke KI, litt mer allerede innen 2030, sant? Så her skal jo også takta gå veldig fort. Og det var også det som gjorde sterk inntrykk på meg når jeg var student I sin tid, at endringstakta går aldri så sakte igjen som nå, sa min rektor. Og det jo et signal I seg selv på at det øker og det øker og det øker. Og det mener jeg også henger litt sammen med det overordnet her, sant, et demokratisk problem, fordi tempo går så fort at det blir mer krevende å henge med på hver enkelt endring, både lovmessig, hver enkelt debatt,
og at man ikke nødvendigvis rekker å dekke over. Vi ser jo også at mediebildet har forandret seg enormt. Det kan jeg også selv skrive ned på, bare med mine 15 år som aktiv politiker, at det har forandret seg veldig hvordan vi får henvendelser, hvordan vi svarer ut, og hvordan vi kommuniserer ut i våre potensielle velgere. Så det er både alt fra de unge velgerne til hvordan vi kommuniserer, og det sammensatte bildet for å ta del i den offentlige debatten og demokratiske debatten, i massiv endring. Mm. Da kommer vi kanskje litt inn på det her med reguleringsvilje. Da. En gjennomgangstone i dag har vært hvem det som har makt over infrastrukturen for ytring av den offentlige samtalen i dag. Vi har snakket om de globale tekstselskapens rolle i det her. Torbjørnsrud var inne på det. Ikke sant? De er unntatt innsyn ofte. En anbefaling fra Ytringsfrihetskommisjons rapport var jo om Norge skulle på en måte utforske mulighetene for styrking av innsyn åpnet rundt plattformenes virksomhet. Og at man også har en mulighet for påvirkning via oljefondet. Vil dere ta noe initiativ for å på en måte, hva skal jeg si, regulere de globale tekstselskapene sterkere nasjonalt? Grunde Almeland. Ja, altså, det er helt klart at vi må ta noen initiativer, og vi har jo den dialogen hele tiden, både i selvsagt Stortinget, men spesielt også opp mot EU. Og det er jo, nøkkel her er jo at man må se større på det for å klare å få regulering som faktisk har effekt. Og siden også Ytringsfrihetskommisjonens rapport kom, så har det jo skjedd ganske mye på reguleringsbiten i Europa. Men det som er viktig å si, og som er bare viktig å minne oss selv på, er at veldig mye av dette her er allerede regulert. Sant? Vi starter ikke på null, og det er veldig farlig å begynne å snakke om det som om det ikke eksisterer reguleringer som også treffer nettopp den type teknologien her. Fordi da egentlig utligner vi alt det, den grunnmuren vi faktisk har da, når det både kommer til menneskerettigheter, når det kommer til en rekke av den type regulering som kanskje ikke intuitivt man tenker at treffer disse selskapene, men også i høyeste grad gjør det. Sånn at utgangspunktet vårt må være at vi har et ganske godt og gjennomregulert samfunn, og så må vi eventuelt gjøre tilpasninger der det trengs. Og så er det noen liksom, ytterskranker som man også må regulere, og det har man blant annet gjort gjennom AI Act, sant, som allerede har vært nevnt her i dag. Der har man regulert nettopp de liksom, høyrisikotilfellene. Og så har man nok lært litt også av reguleringsprosessen med personopplysningslov, eller GDPR, som det heter i Europa, der man hadde, i venstre syn, veldig viktige regler, men som er veldig komplisert for folk å også følge. Sånn at vi må prøve også å gjøre Europa og reguleringen i Norge og Europa på en måte som ikke heller skyver alle ifra oss, fordi faren med det er jo at man da står og ser på at utviklingen skjer i Europa, nei, i Asia og i USA, og så er på en måte det vi gjør her hjemme og de prinsippene vi har helt irrelevante, fordi alle beslutninger tas på helt andre premisser enn de vi ligger. Harberg? Ja, for det første så er det viktig det som Grunde sier, at vi har veldig mye regulering som ligger i bunn og som hjelper på dette. Det andre som jeg synes er vanskelig, det er altså, Stortinget er best på etterpåklokskap. Altså, det aller meste vi gjør av lover og endring av lover er jo på grunn av at vi har opplevd at det nå ikke fungerte. Og hvis du går inn i salen her og ser de dypt inn i øynene, de 169, og sier nå skal vi regulere kunstig intelligens, så tror du for mange flakkende blikk. For skal du regulere det godt, så må du også kunne det godt. Da må du virkelig skjønne det. Det er det ene. Det er litt krevende. Og så må vi selvfølgelig følge med og være. Vi får gode råd, og vi har miljøer som kan hjelpe oss. Så mener jeg at vi også kan være i front når det gjelder hvordan vi håndterer kunstig intelligens fremover. Noen av dere vet det helt sikkert, men i Norge nå så er det altså utviklet en ny datamaskin, egentlig, altså Zetlin-maskinen, som håndterer kunstig intelligens, for det første med langt mindre energi enn det som er i dag, og det er jo gunstig, men helt uten svarte bokser. Som betyr at det er åpent alt hvordan dataene håndteres. Og da har vi jo løst mye i forhold til disse store selskapene. Hvis det blir løsningen, og det blir kravet for at folk skal bruke det, så her kan vi jo faktisk ligge i tet. Dette er utviklet, dette er det skrevet artikler om,
Og han professoren som har gjort det, han har skrevet det åpent slik at ingen kan patentere det. For dette skal alle kunne bruke. Det er jo en måte å jobbe inn mot dette på for å få helt annet forhold rundt kunstig intelligens og ha den åpenheten som skal til. For det er jo de svarte buksene som det verste. Og det vel musikk I dine øre fra Senterpartiet opptatt av at utviklingen skal skje I Norge og eller altså, sånn, være nasjonalt anliggende. Men det bare, fordi det jeg lurer på med det kan man samtidig være en nasjon som, som opptatt av regulering da? Og vil regulere den her innovasjonen sterkere enn for eksempel USA og Asia og samtidig være den som tiltrekker seg bransjen et spørsmål. Vi gjør jo det I dag ja. Vi gjør jo det vi det, altså, det jo ikke sånn vi den fremste utviklingen internasjonalt topphoder I dag fordi at de synes det spennende med måten vi jobber på ok, du enig I det Knut Satterstrøm? Det blir uttrykt internasjonalt at vi har veldig gode kunnskapsmiljøer. Og så hvis jeg skal prøve å oppsummere, for jeg ser tiden løper litt her nå, så det jo både det med å ha kunnskap og forståelse om hva det å snakke om, og tilgang og en opplevelse og en reell mulighet da, til å påvirke rett, nettopp at de demokratiske arenaene består. Og så går du og kommenterer regulering, så det ikke noe mål med regulering I seg selv, det mer det et middel for å opprettholde ytterriksfriheten og opprettholde folks tilgang. Og så for å ta den serven du kaster opp på nasjonal beredskap og sikkerhet, så stemmer det jo at Senterpartiet har vært spesielt opptatt av både hva som går på norske forhold, norsk KI og chatbotter, og at du har språkmodeller som tar innover seg norsk variasjon og norske språkforhold. Og så selvsagt at vi klarer å bygge opp ja, datakapasitet og infrastruktur, men når det kommer til næringsvekst og utvikling, så tror jeg det fortsatt veldig, veldig mye å gå på, og det kanskje det viktigste regjeringen har satt I gang. Den såkalte KI-milliarden som nå rulles ut I en del nasjonale senter som skal også ta innover seg kunstig intelligens, kvanteteknologi, og potensielt også kunne ha utvikling og kommersialisering som mål I enden, fordi vi trenger jo flere digitale løsninger på norske premiss I dette markedet. Kort kommentar, Almeland. Ja, nei, men, det jo helt klart mange kloke hoder I Norge, I Europa. Det skjer mye spennende I Norge og I Europa, men vi ligger langt bak og vi ikke konkurransedyktige I Europa, sammenlignet med både USA og Asia. Og det en sånn erkjennelse vi også må ha, fordi det betyr at vi egentlig må klare å gire om. Hvis vi har en interesse av at også det utvikles teknologi I Norge og I Europa, og det har vi, og det bør vi ha, fordi det kun da vi også sikrer oss at den faktisk kommer inn for de rammene av helt grunnleggende verdier som vi felles opptatt av I Europa. Sånn at den type, sørge for den type næringsutvikling helt essensielt, og da det, da handler det for det første, da for Norge sin del, om at vi har et apparat som forstår denne teknologien, forstår reglene, altså Venstre har pekt på et algoritmetilsyn, det ikke et poeng I seg selv å opprette et nytt tilsyn, men det et poeng I seg selv å sørge for at man har nok penger også til å ha de mennesker som har tid og kompetanse til å sette seg inn I dette, og inn I hvordan egentlig den nye teknologiske virkeligheten fungerer, også for å være en støtte til alle de småselskapene som skal navigere både I teknologi og nasjonal og internasjonal regulering samtidig, gjennom forhåpentligvis da, mer tettere samarbeid mellom reguleringsmyndighet og enkeltselskaper, som Sandkassen til datatilsynet et eksempel på. Så erkjennelsen av at Norge og Europa ligger langt bak, den må vi ha. Det var I hvert fall fint å høre at det folkevalgte som har tenkt kloke tanker om det her, og at dere har utviklet noen spilleregler for den valgkampen, så jeg slipper å få, I hvert fall fra partiene, noen deepfakes til våren. Tusen takk for at dere kom. Vi må avslutte. Tida sprang ifra oss. Men vi håper, som sagt I starten I dag, at de her samtalene fortsetter inni denne sal, men også utenfor. For dette viktige tema å fortsette samtalen rundt. Takk til alle som kom og som følte oss på stream, og så fortsetter vi samtalen videre. Tusen takk.